og velkommen tilbake til vlogger! Yay! Det er lenge siden jeg har laget en vlogg nå, så jeg tenkte jeg skulle lage en før jeg sprang på jobb. Så hei, her er jeg. Har ikke vært så veldig aktiv i år, har jeg det? Eller? Jeg vet ikke, altså jeg føler jeg begynte året ganske greit. Men så liksom gikk det nedover. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det en gang. Jeg har laget en god del innhold i år som jeg er veldig fornøyd med. Påskespesialen min, valentinespesialen min, jeg er veldig fornøyd med. Vlogmars syntes jeg var kjempebra. Jeg prøver å tenke. Ja, de få gaming-videoene jeg har laget, som ikke har vært stream, har vært kjempebra. Jeg har også streamet en god del på Twitch. La meg ordne en fin skygge i ansiktet mitt. Men ja, jeg har streamet en god del på Twitch. Og jeg synes det har vært veldig morsomt. Jeg har hatt det gøy, og seriene mine virker som at de synes det er koselig med streamet. Jeg har også lagt ut noe til å streame den på YouTube, men absolutt ikke alle. Planen min var at jeg skulle legge ut alle, men jeg er treg. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Livet har kommet litt i veia, og sånn. Egentlig etter mars, vil jeg si, har jeg ikke vært så veldig aktiv på YouTube-kanalen min. Og det er rett og slett fordi at jeg har... Først så hadde jeg... Ja, i juli så hadde jeg vel en ferie. Og da la jeg ikke ut noen ting. Og jeg fant ut at det var veldig godt, for da fikk jeg plutselig tid til å skrive, for eksempel. Til dem som ikke vet det, så driver jeg å skrive på i bok. Så det er liksom... I juli så kuttet jeg ut YouTube, for på ferie, og så brukte jeg tiden jeg vanligvis ville ha brukt på YouTube til å skrive. Så det føltes ganske greit, egentlig. Kom tilbake med den intensjonen at jeg skulle fortsette kanalen min, fortsette å gjøre den bedre. Har spilt inn ting, begynt å redigere litt, og så har jeg liksom mestet litt interessen. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det på noen annen måte. Jeg har vært litt utbrent til YouTube, for å si det sånn. Og så var det også i tillegg mye andre ting som skjedde. Jeg fikk meg en ny jobb. Jeg skulle begynne på studiet mitt, og det har jeg begynt på med, for så vidt. Og det er det jeg egentlig skulle snakke om i dag, hva som blir å skje videre på kanalen. Fordi at jeg kan sette her i mange timer og forklare om hvorfor det ikke har kommet ut så mye videoer, og hvorfor jeg ikke har holdt det jeg har lovd og sånn der, og det er ikke noe produktivt, egentlig. Alt jeg kan si er at det ble som det ble, og beklager? Jeg vet ikke. Men uansett, hva skjer videre på Hildurs kanal og i Hildurs liv? Vel, jeg er student nå. Jeg skal gjøre meg ferdig med studiet mitt, som jeg har holdt på med i evigheten. Jeg skal skrive bacheloroppgave, og det har vært en god del styr, for jeg fant ut at jeg har ikke rett på støtte fra lånekassen lenger, og da ble det ganske vanskelig å skulle studere, så derfor fant jeg ut at, ok, men da tar jeg noen fag denne vinteren, som gjør at jeg får rett på penger fra lånekassen neste vår, hvis jeg trenger det. For akkurat nå er planen sånn at november og desember, så skal jeg ha praksis på et bibliotek. Jeg skal også ta to eksamener, slik at jeg får nok studiepoeng til å eventuelt få støtte fra lånekassen hvis jeg trenger det til våren. For til våren så skal jeg opp i Tromsø og være i to måneder, sånn cirka. Litt over en måned, men det blir vel... Ja, vi sier to for å liksom runde opp da. Så det høres svær ut enn det jeg... Og så skal jeg ned igjen, ta meg i praksis, og gjøre meg ferdig med bacheloroppgaven, leverer inn den, fer oppover til Tromsø, og ja, ha den muntlige delen til bacheloroppgaven. Og samtidig så skal jeg jobbe, og tjene nok penger til å overleve. Så det krever ganske mye, så
i november og desember så har jeg ikke nesten noe fritid. Så da er jo spørsmålet, hvor mye tid har jeg egentlig for YouTube og streaming oppi alt det her? Og jeg satt og tenkte på det, liksom, skal jeg kutte ut YouTube og streaming helt i den perioden og bare fokusere på det som er viktig for meg nå, for det er viktig å gjøre seg ferdig med det studiet jeg har, og det her ser jeg på som liksom siste sjanse. Klarer jeg det ikke nå, så er det liksom, da er det noe jeg bare dytter ifra meg og går bort ifra det på et vis. Men det er ikke noe jeg har lyst til. Jeg har lyst til å gjøre meg ferdig med studiet. Det føles rett, rett og slett. Og det er også det at med YouTube, hvis man skal holde på med det skikkelig, så krever det en god del. Og det krever ikke liksom bare tid og energi og sånn der, men det krever også mye plass i hodet. Du går og tenker på liksom YouTube og videoer hele dagen, føles det som. Plutselig så får man ideer til YouTube, og plutselig tenker man at men det må jeg gjøre, og det må jeg gjøre, og jeg må legge ut på sosiale medier om ditt og datt, og sånne type ting. Og hjernen min, den trenger, jeg vet ikke, den trenger litt fri. Jeg har veldig lett for å bli stresset og overvelmet, og jeg takler stress veldig dårlig, kan man vel si. Så min idé da er at jeg har en stream i måneden fast. Kanskje kommer det mer hvis jeg føler jeg føler det. Kanskje, eller kommer ikke mindre. Men altså, en stream fast i måneden, tenker jeg, er sånn der et greit mål. Det bør man klare selv om man har 10.000 andre ting. Og samme med videoer. Jeg tenker målet mitt er en video i måneden. Og det høres lite ut, og det er det også. Men jeg har såpass mye å gjøre nå, og så mye å bruke tiden min på, så mye å bruke hjernen min på. Og jeg har allerede lagt merke til at nå når jeg har prøvd å balansere alt, så har jeg liksom glemt en god del ting, og så plutselig kommer jeg på, men søren, jeg skulle jo gjøre det, liksom, førre uka, hvorfor har jeg ikke gjort det? Ja. Jeg er håpløs på å balansere ting. Og så er jeg også håpløs på å prioritere bort ting. Jeg hater det. Så derfor det her 2 måneder siden jeg har begynt å jobbe skikkelig igjen, og samtidig begynne å studere. For jeg har jo lest til eksamener og sånn der. Jeg har prøvd å balansere YouTube oppi det der. Og jeg har ikke vært så veldig aktiv på YouTube, for å si det sånn. Det har mer vært en sånn ting i bakhodet mitt som har liksom gnegg på meg og liksom fått at jeg gjort sånn at jeg får dårlig samvittighet. Og da er det bedre å sette målene såpass lavt at man faktisk når de målene og slipper å ha dårlig samvittighet. Og så tenker jeg også at nå når jeg informerer dere om at det er sånn her det kommer til å bli, så vet dere i alle fall hva dere kan forvente av meg. Og da vil jeg jo også si at da vet jeg at dere ikke liksom går og lurer, eller går og liksom håper på at i dag kanskje det kommer en video, kanskje Hilde faktisk legger ut noe denne måneden, hvem vet? Nå vet dere. Det blir en stream i måneden, og så en skikkelig video, altså ikke bare opptak til en stream eller noe sånt der, men en skikkelig video i måneden. Og jeg vet ikke hvor lenge det kommer til å være. Det kan hende det kommer til å være helt til sommeren. Kanskje varer det bare til februar. Jeg vet ikke. Fordi at det er så mange spørsmålstegn, og så mye jeg skal gjøre, og jeg vet ikke. Det er såpass vanskelig å liksom planlegge fremover, fordi at det er så mange variabler, så mye å gjøre, at jeg bare, jeg har ikke gitt opp, det er ikke det liksom, men jeg ser at det er ikke noe vits i å love ting man ikke holder. Og det føler jeg jo jeg har gjort. Jeg har ikke holdt det jeg har lovd. Jeg skrev en liten ting om det på Patreon min for et par uker siden, at jeg tror det jeg er flinkest på er å love ting.
Og det er trasig. Jeg er også veldig flink til å sabotere meg selv. Så en liten idiot i hodet mitt setter og liksom, å, lov ting du ikke klarer å holde. Kom igjen, Hilde. Lov masse greier. Legg ut ting før det er klart. Altså, legg ut informasjon om ting før det er klart, og så skjer det ikke også. Ja, kjempebra. Skriv at du har tenkt å lage en video om kompost. Og så blir du aldri å gjøre det, fordi at ærlig talt, det var ikke en så veldig lur idé. Og før du fikk tid til å ordne den, så var frosta kommet, og det var ikke noe interessante dyr eller skapninger i komposten lenger. Ja. Det er sånn hjernen min arbeider. Så ja. Det kan jo hende at det kommer en ekstra video innimellom. Det kan hende at det kommer en ekstra stream innimellom. En stream, faktisk. Men jeg vil ikke love det. For jeg vet ikke. Jeg tror jeg må ta litt sånn på sparket. Og jeg har jo sånn 1000 opptak fra gamle streamer som jeg kan legge ut. Men jeg vil ikke love det heller. Fordi at man må likevel ordentlig skikkelig thumbnails. Man må gå gjennom streamen og se, er det noe som virkelig ikke bør legges ut på YouTube? Er det visse ting jeg må kutte ut, må jeg bli på noen stygge ord, sånn der type ting. Så det blir litt jobb til det også, men vi får se. Som oftest kan jeg legge dem ut uten å redigere dem, så ja, vi får se, rett og slett. Ellers vil jeg bare si takk til dere som enda følger meg, takk til dem som har vært Patreons, og tusen takk til dem som abonnere på meg på Twitch. Jeg fikk nettopp min første utbetaling fra Twitch, og det var jo det trengtes, for å si det sånn, for jeg hadde drevet å skrive budsjett det siste tida, og budsjettet mitt gikk i minus uansett hva jeg gjorde, så det hjalp på litt, for å si det sånn. Noe av pengene blir sikkert å gå til å gjøre videoene mine og streamene mine bedre etter hvert. Men akkurat nå så er ikke det første prioritet. Så jeg tror egentlig det var alt jeg tenkte jeg skulle si. Det er sikkert andre ting som jeg plutselig kommer på, men akkurat nå så føler jeg at jeg bare gjentar meg selv. Og det er ikke så veldig interessant, er det? I den tiden jeg er uaktiv, jeg skjønner om folk ikke har lyst til å sub på meg på Twitch. Jeg skjønner at folk ikke har lyst til å være Patreon. Det er helt fint. Har dere lyst til å være det, så blir jeg selvfølgelig takknemlig. Jeg blir å legge ut litt artikler og sånn på Patreon. Men jeg blir ikke å være så veldig aktiv på liksom video- og streamingfronten. Og det er jo det dere gir meg støtte for. Så jeg skjønner det godt, for å si det sånn. Om dere trekker tilbake støtten og sånn, så blir jeg ikke sint. Men jeg har for så vidt et par videoer som jeg vet jeg skal legge ut ganske snart. Det blir en Halloween-spesial. Jeg har til og med kjøpt inn gresskar. Så det må jeg lage, fordi at jeg har ikke lyst til å bare kaste bort det fine gresskar jeg har kjøpt. Det er kjempestort. Det er kjempestort. Det er like stort som så her, cirka. så det kommer til å komme. Og jeg tror jeg blir å stream i november på bursdagen min. 8. november. For det gjorde jeg i fjor, og det var litt koselig. Så jeg tenker å gjøre det i år også, fordi at jeg har ikke noen venner som skal være med meg og feire, uansett. Snufs. Og så blir det en i desember, og det blir vel litt sånn der jule. Jeg bør ikke sette som en potetsekk. Nå ser dere ikke haka meg en gang, eller sånn. Ikke at den er sånn super fancy, men det ser litt sløt ut. Ellers, det er jo adventen da. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre der, fordi at en del av meg har lyst til å ha adventskalender hver dag frem til julaften, men jeg får se om jeg får det til. Jeg tenker at hvis jeg ikke får til å spille det inn i løpet av den neste uka, så blir jeg bare å ordne kanskje en spesiell video som kommer ut på julaften eller noe i den duren. Vi får se. Jeg, som sagt, jeg vil ikke love noe, for jeg har ikke peiling hva jeg blir å få tid til, hva jeg kommer til å få til å gjøre.
Ja. Ja, den også. Men nå skal jeg gå og bytte kleia, finne meg noe å ete, og så får jeg vel på jobb. Dere får ha takk for at dere så på, og så snakkes vi neste video, når enn det blir. Og takk. Jeg vet ikke hva jeg kan si. Arne, en takk. Som dere sikkert legger merke til, så er denne videoen spilt inn før Halloween-spesialen min. Og den er ute, så dere kan fære å se den. En annen ting er at jeg glemte å vise frem gresskaret mitt i den vloggervin-spesialtingen. Så dere kan få se på han her. Han heter Jack. Han ble en pai. Ellers så vil jeg gi en liten shoutout til Bentaraco og Mastro 390 på Twitch. De er super, sjekk dem ut. Og trykk på like hvis du likte denne videoen. Ikke trykk på like hvis du ikke likte denne videoen. Og gi meg gjerne en kommentar, fordi at det er mat for sjela til YouTuberer, og vi trenger å ha en sjel.